Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og i dag så skal vi snakke om favorittene våre for januar. Vi har ikke så veldig mange, så derfor tok vi det bare sammen. Og vi begynner med beauty og hudpleie og den delen der. Den første favoritten min er den her. Det er Tresemme Heat Protectant Spray. Jeg brukte den her for lenge siden, og så når jeg gikk gjennom tingene vi hadde sånn, så fant jeg det at jeg hadde en til. Så jeg bare, så jeg begynte å bruke den med en gang. Den er litt sånn vanskelig, som dere ser, så er den sånn sånn spruteflaske-type style på flaska. Det er litt vanskelig å sprute i håret, så jeg må liksom fomle litt. Men han er såpass bra at det gjør meg ingenting. Min første favoritt er Macadamia Natural Oil Deep Repair Mask. Jeg har snakket om den her tidligere også. Det er absolutt favoritt hårmaska mi, men jeg bruker den mer som en balsam. Så annenhver gang når jeg dusjer, så bruker jeg den her, og da har jeg en sånn dusjkam med litt sånn vide tagger som jeg grer gjennom håret mens jeg har den her i. Og det har virkelig hjelpet meg, for jeg har slitet veldig med flukte hår i det siste. Men den her er løsningen for meg. En ting til man bruker i dusjen, shampoo. Det her er Sunsilk Co-Creations. En grønn shampoo. Jeg tror ikke man får tak i. Den her har jeg hamstret når jeg har vært i Sverige. Som dere har sett, så har jeg kjøpt den på tilbud. Jeg tror ikke man lager den lenger. Eller selger den lenger. Eller så har den byttet kanskje pakningen og sånt. Jeg vet ikke. Men jeg har en del flasker her, så jeg er ikke tom enda. Men det blir veldig trist når jeg ikke har den lenger. I forrige glossyboks så fikk vi den børsten her. Det er en sånn Tangle T-shirt-lignende børste fra Hair On. Og det her har vært den andre delen av redningen med håret mitt, for den her bruker jeg nå kun når jeg har vått hår. Jeg bruker ikke noe annen børste i det våte håret mitt. Du får tak i veldig mange forskjellige typer av de børstene her. Du har jo Tangle Teaser som er på en måte originalen, men de er veldig dyre. Og etter at jeg har prøvd den her, så skjønner jeg nå at det er absolutt ikke nødvendig å bruke mye penger på en sånn børste, for det er mange som er bra, blant annet den her, pluss at jeg elsker fargen. Så har vi den lille leppepomaden her. Det her er fra Plinta Massage Lips Hudvård. Det her fikk vi, hvor fikk vi den her? Jeg tror vi fikk den i en pauseboks. Ja, vi fikk den i en pauseboks, og jeg har brukt den nesten hver dag. Nå har han ligget hos Petter en stund, så jeg har endelig husket på å ta meg hjem. Men jeg har slitet med veldig tørre lepper det siste, så den her har virkelig vært redningen. Og det her er med bringebærsmak. Lukt. Du skal ikke spise den, men han smaker bringebær også da. Men i hvert fall utrolig bra leppepomade. Jeg har med en ansiktsmaske. Det her er Deep Down Detox Ultra Cleansing Mud Mask fra Formula 10.0.6. De har veldig mange forskjellige masker. Jeg så på henne som Maurits i går at de har faktisk veldig mange forskjellige masker, og jeg har så lyst til å prøve alle sammen, fordi at den her er helt genial. Formula 10.06, jeg sier det sånn, ja. Er et hudpleiemerke som jeg er veldig, veldig glad i. Jeg har prøvd blant annet en sånn cleansing-ting som jeg bruker i dusjen, som er helt genial. Den her var så utrolig deilig. Det står mud mask, men han tørker ikke brun, holdt jeg på å si. Han er lys og gjennomsiktig, men det er en sånn type som når du på en måte, når han er stivnet, så klarer du så vidt å prate, for du får ikke åpne munnen. Men jeg har brukt den her flere ganger. Jeg har brukt den i en vlogg også, vet jeg. Pluss at vi testet den ut på Maria og Mari på lørdagen på jentekvelden vår. Men det her er bare en maske jeg fortsetter å bruke, for at den er helt genial. Jeg tar den på med en sminkekost, en litt sånn flat foundation, concealer, stor concealer-kosting. Og så smører jeg bare da utover hele ansiktet, lar det stivne, og så vasker man det av. Og så smører jeg meg inn med en krem etterpå, men veldig bra. Siste beauty-favoritten min er den her. Det er Soeva Liquid Lipstick, og det er i fargen Crushed Bloom. Jeg hadde lagd en video på de her nå i januar, og den her var absolutt favoritten. Det er den eneste som jeg på en måte har hatt på meg av dem, da. Men jeg var så glad i den, så jeg måtte ha med den nå, fordi det er en sånn typisk farge som jeg bare elsker på leppeprodukt. Så, veldig bra. Neste er en fellesen, og det er Happy Planneren vårt. Vi har jo byttet til ny planner som dere kanskje har fått med dere nå i 2017. I fjor hadde vi Erin Condren Life Planner, i år så har vi Happy Planner.
Og vi har hatt i januar en bloggserie med Plan With Me's, så hver uke så har dere sett enten meg eller Guro planlegge da en uke. Og altså, jeg må si det at foreløpig så synes jeg faktisk de her er litt finere, eller kjekkere enn Erin Condren, fordi du kan kjøpe litt sånn andre, du kan kjøpe andre ting å sette inn. Så vi har to-do list, vi har meal planner, vi har house cleaning, budget, så det er så veldig mye mer da, tilbehør som man kan kalle det. Som dere vet så bruker jo vi veldig mye sånne klistermerker og sånne ting når vi planlegger. Det er litt vanskeligere, synes jeg, å få tak i det til Happy Planneren. Yeah. Men vi har på en måte funnet det at det er fullt mulig å bruke klistermerker som egentlig er til Erin Condren i de, plannerne her. For det passer helt fint. Yeah. Så da har jo vi masse fra før som vi kan bruke. I januar så fant jeg og Pia ut at vi hadde lyst til å se på noe morsomt på TV. Ikke fant vi noe på selve TV-en som var morsomt. Så vi begynte å se på Two Broke Girls. Vi har sesong 1 på DVD. Vi er jo nødt til å skaffe oss de andre også, for vi har sett hele den her nå og synes den er utrolig morsom. Jeg tror faktisk ikke jeg har sett hele sesongen av de andre. Jeg har sett noen episoder som innimellom, men jeg har ikke sett alt. Så vi har veldig lyst til å kjøpe de andre også, fordi at nå vi liker sesong 1 såpass bra, og det er en kjempemorsom serie. Den er veldig sånn, litt sånn små... Jeg har ikke lyst til å si at han er smågrov heller, for han er ganske grov. Ja, men det er litt sånn... Det er en veldig realistisk humor. Det er rundt der, liksom. Ja, men i hvert fall veldig morsom. En annen felles favoritt er Finding Dory. Yay! Vi har endelig fått sett Finding Dory. Det tok alt for lang tid. Igjen, i Moss så gikk den bare med norsk tale, og det er jeg absolutt ikke interessert i det hele tatt. Spesielt på den her, fordi at Dory er ingenting uten stemmen til Ellen DeGeneres. Beklager, jeg vet ikke hvem som har den norske stemmen engang, men jeg kan ikke se på Dory uten Ellen DeGeneres, så derfor så blir det, må det være på med engelsk tale. Jeg kjøpte den her, eller jeg sendte vel Guro ut til å kjøpe den her, for jeg var sånn, i kveld vil jeg se på Finding Dory, du må kjøpe den mens jeg er på jobb. Ikke like bra som Finding Nemo, men det er fordi at Finding Nemo kommer alltid til å være første gangen du ser karakterene, første gangen du ser liksom, ja, bare den historien. Så det er vanskelig å toppe det, men det betyr ikke at den her er dårlig. Den var utrolig morsom. Jeg holdt på å le meg hjel innimellom. Du blir rørt, du blir glad, du blir litt sånn trist innimellom, men det ordner seg til slutt. Det er tross alt Pixar og Disney her, men det står at han har fått femmere bakpå her, og det skjønner jeg veldig godt. Ja. En annen film er en film vi har sett på YouTube. Jeg sier vi fordi Pia har sett noe, jeg vet ikke om det er favoritten hennes, men den heter Birthday Wish, og det er en sånn Hallmark-film-type ting. Mm-hmm. Og jeg er så glad de legger ut de på YouTube, fordi at det er sikkert ikke lov, men det betyr at vi får sett dem. Mm-hmm. Og den var utrolig koselig, festlig, litt sånn der, ja, typisk sånn Hallmark-film. Sånn. Det var typisk Hallmark-film, men... Han var ikke sånn sappig, sånn der... Det var ikke sånn superklisjé, sånn der romantisk kliss. Nei, det var det ikke. Det var det. Så veldig fin. Selvfølgelig har vi hørt på musikk. Det overrasker ingen. Den første er Yours If You Want It av Rascal Flatts. Rascal Flatts er en sånn gruppe som jeg har hørt på i mange år. Og de har så mye bra musikk. Og hver gang de kommer med en ny sang, så er jeg sånn, den her må jeg høre, for jeg er helt sikker på at jeg kommer til å like den. Og det gjorde jeg. Det er en sånn, det er en kjærlighetssang, og jeg liker kjærlighetssanger. Jeg har hørt veldig mye på Callum Scott's Rhythm Inside, den nyeste sangen hans. Han kom også med video den måneden her, men den sangen er så utrolig fengende og utrolig kul, så jeg har hørt masse på den. Det er ikke sikkert det er veldig mange av dere som husker det, men en gang i tiden så kom sesong 1 av Idol i Norge. Kurt Nilsen kicka ass, for å være helt ærlig, og bare charmerte seg inn i hjertene til alle sammen, og der ble han. Men en annen som i hvert fall charmerte seg inn i hjertet til den jenta her, var Gaute Ormåsen. Jeg likte han så utrolig godt, og han har kommet med musikk senere også. For en del år siden nå, jeg tror... Det begynner å bli ganske mange år siden nå, faktisk. Det var mens han spilte i Hotel Cæsar, at den sangen kom, egentlig. Har han spilt i Hotel Cæsar?
Så veldig charmert ble hun, at hun følte så godt med på hva han gjorde. Ja, men jeg har jo aldri følt med på Hotel Cæsar. Nei, nei. Men never mind. I hvert fall, han kom med en sang som het Kjærlighet er mer enn forelskelse, og jeg, det må være mange, mange år siden. Men jeg hadde med en sånn random, sånn ferdig sammensatt spilleliste på Spotify her tidligere den måneden her, bare fordi jeg ville finne noe ny musikk, og ny musikk, det fant jeg. For det har kommet en remix av den sangen. Og skal vi se... Og det er da Loke, feat. Gaute Ormåsen selvfølgelig. Og den er så utrolig kul remix at jeg bare inn på spillelista og har hørt masse på den. Det er en sånn kul tempo på den, og det er vel egentlig en av de tingene jeg liker best. Men så liker jeg også det at de har beholdt såpass mye av den gamle sangen, at for den sangen har jeg alltid likt veldig godt. Ja. Så har vi to sanger som vi har hørt veldig mye på, begge to. Den første er Ed Sheeran, Shape of You. Ed Sheeran er tilbake, yay! Nå har han tatt alt for lang pause, stakkars han fortjente, men... På tide at han kom tilbake nå! Yes, og Shape of You er favoritten min av de to sangene som har kommet ut fra den nye platene. Altså, Castle on the Hill var veldig bra den, ja. Også, men av de to så var Shape of You bedre, synes jeg. Mm-hmm. Siste sangen som vi har felles er et cover av Say You Won't Let Go av James Arthur. Jeg tror... Vi begge to nevnte den originale sangen i favorittene i forrige måned. Ja, en annen måned nå i det siste i hvert fall. Ja. Coveret blir sunget av Joshua David Evans og Madeline Bailey. Vi kan linke musikkvideoen under her, for det er et helt fantastisk cover. Og den er så nydelig. Altså, sangen er jo så fin fra før, men de har virkelig laget en veldig fin versjon. Ja. To matfavoritter denne måneden her er druer. Jeg har spist masse druer. Druer er godt. Pluss at det hjelper hvis du har et sånn skikkelig sånn søtsug, så kan du bare spise litt druer, og så går det over. Eller, du får i hvert fall dekka behovet. Og så er det da når jeg og Petter lagde hjemmelaget ravioli. Det var så utrolig godt, og så mye enklere enn jeg trodde det kom til å være. Så det synes jeg var utrolig morsomt og godt, så derfor så måtte det være med i favorittene. Dekselet jeg har på telefonen min er en annen favoritt. Selvfølgelig så synes jeg det er veldig, veldig pent her, men hvorfor jeg kjøpte det var jo... På grunn av lyset. Det her er sånn selfie-deksel, eller hva søren de kaller det. Men det er i hvert fall sånn deksel med innebygd lys på siden her. Jeg kjøpte det ikke så mye for selfies sin skyld, men jeg kjøpte det på grunn av vlogginga, for det er veldig greit når det er mørkt ute, å ha litt lys du kan lyse opp, for da kan vi faktisk vlogge ute i mørket. Vi kan ikke ha det på når vi kjører bil, for det her er et sterkt. Lys. Det blender, for å si det sånn. Det lyser noe voldsomt. Jeg kjøpte det bare på eBay, men det er, jeg likte det at utseende, eller altså på en måte selve deksel også er veldig pent, for jeg forventet vel egentlig bare noe sånn dritt, for å være helt ærlig. Men det er veldig pent, så da går det liksom an å ha på telefon. Den her hadde jeg egentlig tenkt å nevne forrige måned, og så glemte jeg det helt, men derfor så tar jeg den med i den måneden her. Jeg har brukt den like mye nå, så det gjør jo ikke noe. Og det er veska mi. Den her veska fikk jeg av Guro, for Guro kjøpte den seg egentlig fordi at hun... Mamma har en veske som Guro forelsket seg het i, og så fant hun den her. Hun syntes den lignet litt, så hun kjøpte den. Men så var hun ikke fornøyd likevel da, så jeg fikk den. Og jeg elsker den overalt i verden. Det er bare en sånn brun... Altså, jeg sier skinnveske, men det er jo ikke skinn. Og så har du en kort... Sånn, eller han er jo ganske lang, så han går fint over skulderen, men så har du også da en sånn kroppsreim-ting. Elsker den, bruker den hver dag, og har ikke tenkt å bytte med det første. Jeg kjøpte meg sånne Uggs look-alike-type ting i Sverige når vi var der i begynnelsen av januar, eller var det i slutt? Var det i romhjula? Nei. Jeg husker ikke, vi var der sammen med mamma, var det ikke? Jo, en eller annen gang, men jeg nevnte dem ikke forrige måned, så jeg vil nevne dem nå, for jeg har ikke brukt noen andre sko hele januar. Så har jeg et klesplagg. Det er ikke ofte jeg har med i favorittene. Dette er bare en sånn hettejakke som jeg kjøpte i London på Evans. Utrolig deilig. Jeg har brukt den her mest på jobb, for den er veldig grei å bare ha utenpå jakka hvis det blir litt kjølig, og så tar jeg den bare av meg hvis det blir varmt, for det blir det fort i en lampebutikk. Men det er greit å ha noe å kunne ta av og på, i stedet for å ta på seg en tjukk genser som du ikke kan ta av deg, så har den her vært helt genial. Og ifølge sjefen min så kler jeg den fargen her veldig godt. Jeg har en app jeg har likt veldig godt. Det er et spill, det heter Toy Blast, og jeg er totalt hekta. Jeg ligger våken til langt på natt og spiller dette spillet, og her om dagen så fikk jeg sånn reward fordi jeg traff et høyt nivå.
Så jeg fikk en sånn 24 timers uendelig livsgreie, sånn at uansett hvor mange ganger jeg tappte, så kunne jeg bare spille på nytt, på nytt, på nytt. Så da lå jeg oppe til klokka 4. Men jeg synes det er så morsomt. Og så er det sånn at det er et sånn typisk spill som jeg synes at alle nivåene er så morsomme, så gjør jeg meg ikke noe om jeg må ta det flere ganger. Unntatt de nivåene som har sånne isklumper, for de sprer seg, og de er vanskelige, og jeg liker det ikke. Men det er ikke så mange av dem, så heldigvis, fjo! En YouTube-favoritt den måneden her, og min siste favoritt, er Nerdy Nummies. Hvis ikke dere har sett på videoene hennes, så er dere nødt til å gå inn. Jeg kommer til å linke kanalen hennes i infoboksen under, for hun driver med matlagingsvideoer og baking og sånne ting, men hun har også en hel haug med utfordringer. Og det er dem jeg synes faktisk det er morsomst å se på, men hun har gitt ut kokebøker. Hun er litt sånn Nerdy Nummies, tror jeg kommer fra det at hun lager en del sånne eller mat eller kaker og sånne ting som er inspirert fra dataspill og filmer og sånne ting, så altså, fantasien hennes når ingen grenser, men utfordringen hun har sammen med folk er det beste. Hun har veldig mye sånne der smakstester, blindfolded smaktester og sånne ting. Det er der vi har fått inspirasjonen fra innimellom. Men helt genial, sjekk ut kanalen hennes, for jeg tror dere kommer til å elske henne sånn som jeg gjør. Min siste favoritt er også en YouTube-favoritt. Det er The Real Daytime, tror jeg de heter på YouTube. Det er da et talkshow i USA som heter The Real. Det er fire damer som sitter og snakker rett fra levra. Og jeg digger det. Jeg digger å se på damer som ikke er redde for å si meningen sin. Og det er veldig inspirerende, for de er veldig åpne. De er veldig sånn... De er veldig aksepterende fra alt og alle. Men de snakker om forskjellige ting som skjer rundt i verden nå. Ting som er i nyhetene. Mot. Ja, altså de snakker om alt mulig rart, og de er så forskjellige likevel, de fire, at det blir veldig morsomt å se på. Så jeg har sett masse, jeg digger å se på hva de mener om ting, så det er en klar favoritt. Det var favorittene våre den måneden her. Legg en kommentar med noen av deres favoritter, og så snakkes vi. Ha det! Hei.